Hei, da har vi kommet til del 2 av instruksjonsvideoene som heter Screen med innfelt bunn og rundstokktapper. Og i denne videoen så skal vi lage et enkelt lokk. Vi skal ikke lage hengslene, bare lokket. Og så skal jeg legge på en trestruktur i renderingsdelen her sånn. Og så skal vi lage en arbeidstegning i da, drawing her sånn. Det første jeg vil gjøre nå, det er å rydde litt opp i designtreet her. Jeg skal ikke bruke komponenter, selv om det ofte er å foretrekke når vi skal lage tegninger. Jeg bare holder det enkelt, så ikke vi bringer inn et nytt element nå. Så vi holder oss til bodies, men jeg vil rydde litt i dem. Så jeg går høyreklikket på bodies her, så velger jeg en ny group, så gjør jeg det samme en gang til. Så jeg har to nye grupper her sånn. Og så kaller jeg den for skrog. Og så kaller jeg den for tapper. Og så vil jeg da ta alle delene som hører til selve skroget og trekke opp i skrog. Skal se, da fikk jeg ikke med meg alle. Skal se. Sånn. Og sånn. Det er et eller annet rart her nå. Sånn. Da fikk vi med alle fem. Og så tar jeg fra den og så ned til den siste tappen. Og så drar de opp der. Så da har vi alle tappene samlet i en mappe, og alle skrogdelene samlet i en mappe. Fordelen med det er at nå kan jeg skru av og på øyet på hele skroget på en gang, eller på alle tappene på en gang. Så det gjør ting litt mer ryddig. Det jeg skal gjøre nå, det er å tegne selve lokket, og da tar jeg en skisse på toppen her sånn. Og så vil jeg lage bare først en referanse her, fordi at det kan være litt vanskelig å få tak på punkter og linjer og sånt mens man tegner, skal legge inn dimensjoner. Så erfaringsmessig så er det kjappere å bare tegne inn en ny referanse. Så jeg tegner en konstruksjonsgeometri-rektangel her sånn, haka av for konstruksjonsgeometri her. Og så går jeg på coincident, så fester jeg bare hjørnene til kassa her, sånn. Så det er den greien. Så går jeg på rektangel igjen, men nå vil jeg tegne et ordentlig rektangel, ikke konstruksjonsgeometri. Trekker jeg det over. Og så legger jeg inn dimensjoner her. Det kan være for eksempel 5 mm. Sånn. Så har vi den, og da trenger jeg egentlig ikke noe mer i denne skissa, så trykker jeg bare Finish Sketch. Så nå kan jeg fjerne skroget og for så vidt tappene, ikke se de. Så skal jeg tegne da, jeg skal da trekke opp, ekstrudere formen opp her. Få med den nå. Og så kan det være da for eksempel 10 mm. Trykker jeg OK. Så skal det passe greit å stikke 5 mm ut på utsida av skroget. Så vil jeg lage en chamfer, som det heter. Da tar jeg bare tak i kanten her sånn. Og jeg velger to distance der sånn, så at jeg får piler begge veier. Så jeg kan velge en avstand der. For eksempel 7 mm. Og så kan jeg velge en avstand. Skal se, det var 7, ja. Den veien. Så kan jeg velge en avstand den veien. Så jeg får tak på den. Og den kan være da 5 mm. Sånn at vi får riktig avstand til boksen. Sånn som det. Ta den litt 6, kanskje blir det. Sånn. Det ser greit ut. Så trykker jeg OK. Og hvis jeg da tar fram skroget igjen, så skal det passe akkurat på kanten der. Så får vi en liten sånn chamfer som heter der, en grad som går inn der. Sånn, og da er egentlig boksen vår ferdig.
kalle den for lock. Så har vi system på det. Og så vil jeg gå inn på render her sånn. Og så går jeg bare inn og så legger jeg på noe treoverflate, for det kan gjøres der kanskje greit på tegningen vår, arbeidstegningen. Kan bare velge et eller annet tremateriale. Noe som minner om det vi skal ende opp i. Maple for eksempel. Så legger jeg bare på tre materialer. Dette blir jo ikke veldig fotorealistisk. Jeg går heller ikke inn og så endrer noe på mapping og snøtter. Skal vi se, det var feil. Det var pine. Skal vi se, den kan vi ta. Ta bort den. Skal vi se, det var maple vi brukte. Og så kan vi da bruke noe litt mørkere, for at endeven på tappene vil alltid bli mørkere. Så vi kan jo ta for eksempel den her. Og i stedet for å gå så setter jeg på en og en tapp, så kan jeg heller bare åpne her sånn. Så merker jeg alle tappene. Sånn. Så drar jeg bare den rett over dit. Sånn. Så da har vi skrinet vårt. Det neste vi skal gjøre nå, det er å lage en arbeidstegning. Så da går vi på, fra render, skal vi rett på drawing, from design. Og her ser vi har litt forskjellige valg. Full assembly er jo greit. Vi kunne også valgt select, men da måtte vi hatt det som vi snakket om i sted, altså components, og så valgte de. Da bare velger vi full assembly. Og så har vi da noen valg her sånn. Millimeter, det er det vi skal bruke, og så A3, det er grunn det vi trenger å stille inn. Trykker vi OK. Og så genereres en arbeidstegning. Og da kommer filnavnet og navnet på den som er tegnet opp. Og så er det litt andre ting vi kan fylle inn her, hvis vi vil. 1-5 er alt for smått her nå, så vi kan ta og sette 1-2. Og så vil vi ha inn bare det første visningen her sånn. Jeg tenker at den kan godt være shaded, så at vi ser trestrukturen akkurat på den. Bare sånn for at det skal se fint ut. Og så kan vi da velge en isometrisk visning på den, så at vi ser, får et inntrykk av hvordan det ser ut. Sånn som det. Plasserer vi bare den der. Trykker vi OK. Og den kan vi da flytte rundt her. Vi kunne også lagt til forskjellige views fra den. Ved å høyreklikke, og så velger jeg Projected View fra den. Det skal vi ikke gjøre nå. Det som er viktig her nå, det er at når vi legger til nye elementer her sånn, så må vi legge til et nytt element ved å gå opp hit og velge da en visning for hver del som vi ønsker å vise for seg. Så at hvis vi ønsker å legge ha en egen tegning for langside, en for kortside, en for bunn og en for lock, så må vi gjøre dette 4 ganger da. 1-2. Og så her kan vi godt bare ha visible edges på den. Da kan vi plassere den der. Og det jeg skal bruke her nå er bare langsida. Trykker jeg OK. Kan jeg godt nå velge her sånn. Kan jeg også velge da Projected View. Kan jeg sette inn en der sånn. Så trykker jeg OK. Nå skal jeg bare bruke langsida der. Så da må jeg finne på design-treet. Den jeg la til sist der sånn. Åpner jeg Bodies. Åpner jeg. Bare tar jeg bort øyet på tappene. Tar jeg bort øyet på lokket. Da ser jeg ikke det. Kan jeg åpne da skråg, kan jeg ta bort begge kortsidene, de trenger jeg ikke ha. Kan jeg ta bort bunn, trenger jeg ikke se.
Og så er det spørsmålet hvilken langside vi skal bruke, og da kan vi se hvem som passer, og da ser jeg at det er den jeg vil bruke, for der ser jeg spalten. Så da kan jeg sette inn mål på den. Så da har vi langsida vår. Så setter jeg inn et nytt, element her nå. Velger igjen til 2. Nå kan vi velge for eksempel right plane. Setter inn den der. Trykker OK. Så høyreklikker jeg, velger projected view. Den. Og så velger jeg da den siden som blir riktig for meg. Jeg tror det blir sånn. Trykker OK. Så går jeg inn på den igjen nå. Inn på bodies. Tar jeg bort alle tappene. Trenger ikke se. Ta bort lock. Åpner her sånn. Så skjuler jeg langsiden og bunnen. Og så beholder jeg den kortsiden som er øverst. Skal se, det var ikke den. Det var den. Sånn. Beholder jeg den. Og da ser jeg spalten der også. Så det er greit. Sånn. Da har jeg snart det jeg trenger. Så tenkte jeg skal kunne lage også en visning med lokket, og så en med bunnen, før jeg begynner å sette inn mål. Så gjør jeg det en gang til. Kan bare gjøre sånn, så rydder vi litt etter hvert. Og nå skal vi ha lokket, da kan vi bare bruke kanskje topp da. Så her igjen, 1-2. Setter vi den inn der. Trykker vi OK. Og så vil jeg ha da en projected view av den også. Da vil jeg se den fra siden, men jeg vil egentlig se den fra den siden, så det er sånn. OK. Da flytter jeg den bare ned, og den ned. Sånn som det. Og så kan jeg igjen fjerne de ting jeg ikke trenger. Nå er det kanskje ikke nødvendig her, for nå kunne jeg lagt inn målet på lokket her sånn. Kanskje det ville faktisk vært mer ryddig, så da tror jeg at jeg bare gjør det. Og så kunne jeg lagt inn da et eget mål på bunnen. Så legger jeg inn en gang til. Og så velger jeg da bare topp. Sånn. OK. Her skal jeg bare ha bunnen som syns. Så da kan jeg gjøre sånn. Kan jeg ta bort tappene. Kan jeg ta bort alt det som ikke er bunnen. Sånn. Sånn. Da har vi den. Og så tenkte jeg skulle gjøre en ting til. Og det er at jeg skal lage et av den her, som vi da skal legge inn under her sånn, og som jeg skal ta bort deler, så at vi får en liten forklaring på hvordan dette ser ut, selve konstruksjonen ser ut. Så da bare tar jeg bort frontplate, eller den plata der, og siden der. Da legger jeg inn en visning til. Og da velger vi da isometrisk, det var vel den, det var ikke den. Den der. Kan bare ha den lik. Sånn som det. Trykker vi OK. Og så fjerner jeg da bare deler av den. Og da vil jeg ha den kortsida der vi skal være igjen, så tar jeg bare, skal jeg se gjennom, så da tar jeg den bort. Sånn at jeg ser da hvordan ting er konstruert her. Jeg kunne også tatt bort den siden her, så kanskje det hadde vært enda tydeligere. Vi kan se hvordan det blir seende ut. Da kan jeg ta den, fjerne den. I så fall så måtte jeg også tatt bort de tappene som går nedover her. Og da for å se hvilke tapper det er, så går det an å bare la musepekeren gli over disse her sånn. Så ser vi når de lyser opp. Det er der. Så kan vi fjerne de tappene der. Så får vi en god pekepinn på
boksen er konstruert. Kanskje lokket bare er i veien nå, så kan vi ta bort det også. Så ser vi litt på konstruksjonen. Så det kan være litt greit å ha på arbeidstegningen sin, sånn et eller annet, en anvisning som forklarer hvordan ting henger sammen. Så er det egentlig bare å gå inn og sette inn mål, og det gjør dere bare med dimensions her sånn. Man velger bare linjær dimension. Så er det bare så plukke punkter og plassere målet der som det blir bra. Den ser skikkelig ut. Så pass på at det blir ryddig. Sånn som det. I tillegg til lineære dimensjoner så kan dere også ta diameterdimensjoner hvis dere har hull og så videre. Så kan dere sette inn det. Så da håper jeg det var relativt greit å forstå hvordan man gjør dette her. Og arbeidstegninger blir jo veldig gode og gir god forklaring på hvordan ting er. Du kan også legge inn tekst hvis du vil ha forklaring på ting, eller en kommentar og så videre. Du kan legge inn notes og tekst inn på tegningen her.